see all red dawn, all red phone. It's caught up in the sea. Enten så må jeg ligge foran her. Står jeg I veien uansett? Ja. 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 Om du skal det? Ja, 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 selvfølgelig. Ja, helt I orden. Ja, ja, høres bra ut. Ja, høres bra ut, høres bra ut. Ba, ba. Velkommen til Bykamp. Kan alle høre meg godt? Dette altså nummer to. Vi hadde begge ordførerne her for noen få dager siden. Vi trodde det skulle bli så stor forskjell på AP-byen og Høyre-byen. Etter å ha hørt de, så var de nå temmelig enige. Så det ble liksom ikke de helt store byene for oss som satt og hørte på.
Vel, helt prosaisk, det en nødutgang ut den veien der, og der det også toaletter, så kan man jo selvsagt gå ut den veien man kom. Hvor skal det nye sykehuset plasseres, og hvorfor? Det jo superaktuelle spørsmål, superaktuelle spørsmål. Regionale planer, de har to overordnede mål. Fortetting i bybåndet langs kollektivaksene, og flere arbeidsplasser i og nær regionsentrene. Nå skal vi nå få høre politikerne og få et inntrykk av om vi skal forholde oss til disse målene. Men før det så har vi en innleder med kunnskap om lokalisering av sykehus, mellom annet fra Trondheim, Tor Medalen. Hjertelig velkommen. Takk. Han er professor i bioinformering og planlegging ved NTU. Og etterpå det så får vi en diskusjon, og deltakerne der, det er Per A. Torbjørnsen, som han er ordførerkandidat, står det, for Venstre, først på listen. Christian Wedler, tilsvarende for Fremskrittspartiet. Og Torfinn Ingeborg Ruud, er gruppeleder for Miljøpartiet De Grønne. Hvorfor, ja. Takk. Oh, ja. Da har jeg står det feil på Facebook. Ja. Korrekt. Takk. Så skal jeg gjøre oppmerksom på at det lyset jeg har i øynene der, som er voldsomt ubehagelig, det antagelig fordi at vi går ut på Facebook. Alt dette festes på teip, og så kan det kose det med det enn det blir mørkt i kveld. Så gir jeg da mikrofonen til dagens ordstyrer, som er Alexandria Algar. Takk, takk. Jeg skal starte med å snakke om hvorfor er det i det hele tatt viktig hvor vi plasserer sykehuset. De fleste av oss håper at vi ikke skal være der særlig mye. Men sykehuset er faktisk regionens aller største arbeidsplass. Der jobber nesten 7500 der. De regner med at det skal vokse i årene som kommer. Faktisk så er sykehuset så stort at det genererer 6 millioner reiser i året. Og når man omsetter det til daglig trafikk, hvis alle reiser med bil, så betyr det 20 000 biler hver eneste dag til og fra sykehuset. Sånn som sykehuset er plassert i dag, så er det 70% av de ansatte som bor nærmere enn 3 kilometer fra sykehuset. Det vil si at faktisk så er sykehuset i dag en mønsterbedrift når det gjelder gående, syklende og folk som bruker kollektiv til jobb, med hele 55% av de som jobber på sykehuset, mot et snitt på, hold dere fast, 7% i regionen vår. Det som er status nå, det at det er 3 alternativer som har blitt utredet. Det er et alternativ på Våland, et på Ullandhaug, i nærheten av universitetet, og et på Stokka i Sandnes, over motorveien fra Kvadrat. Snart skal Helse Vest ta sin beslutning om hvor sykehuset skal ligge, og i de siste månedene, ukene, dagene, så begynner det å komme veldig mange forskjellige meninger på bordet. Politikere mener noe, næringslivsfolk, næringsforeningen mener noe, alle mener noe om hvor sykehuset skal ligge. Og det er jo også derfor vi ønsker å ta opp denne debatten her i dag. Det er også derfor vi har invitert Tor Medalen, som er professor ved Institutt for byforming og planlegging ved NTNU. Han er også mannen bak denne helsides kronikken i Stavanger Aftenblad i går, som innleder så provoserende som dette er. Folk tilbringer mye tid i kø og er misfornøyd. Men køene... Jeg trodde de kom for å ta meg nå. Ja, ja. Du har provosert så mye. Ikke nok. Men køene er velfortjent, skriver du. De er planlagt og politisk vedtatt, og de er godtatt av velgerne. Rett og slett. Og så foreslår du også at det er ikke bare sykehuset som er viktig for pasientene, men faktisk så er sykehusets plassering viktig for byens helse. Og da har vi begynt å kaste, da har vi på en måte kastet inn en ny dimensjon i dette. Det handler ikke kun om pasientenes helse, det handler også om byens helse. Vær så god. Takk for det. Jeg har funnet ut at det er umulig å stå på et rett sted her, så
Dere får ha meg unnskyld. Jeg har fått beskjed om å stå omtrent her. Men hvis jeg står sånn, så ser kanskje dere det, men da ser ikke jeg dere. Og det vil jeg gjerne si dere. Takk for invitasjonen. Det alltid kjekt å være i Stavanger. Og dere stiller jo dette spørsmålet, og jeg har en anbefaling. Og den basert på en viktig forutsetning, nemlig at vi må ta vare på kloden. Vi må rett og slett gjøre alt vi kan for å redusere klimagassutslipp. Det høres litt ensporet ut, men vi løser en del andre problemer på veien hvis vi gjør sånn som jeg sier nå. Det er det jo ingen sjans for, holdt jeg på å si. Jeg kommer til å være innom disse fire punktene. Hva er god byhelse? Vi skal ha sosial rettferdighet, vi skal ha økonomisk utvikling, og vi skal ha miljø, godt miljø. Det er de tre hoveddimensjonene. Og godt bymiljø, det består av mange forskjellige ting. Og i den lille korte lista der, så mangler det til og med én ting. Jeg jobber jo som pedagog til daglig, så det er spørsmålet, hva mangler det i den lista der? Jo, der står det ikke areal. Og det burde det stått. Arealforbruk. Så bærekraftig utvikling sies jo da være en balanse av disse tre dimensjonene. Men vi må ikke lure oss selv. Det er den ene dimensjonen, miljø, økologi, som er den viktigste. Hvorfor den er laget sånn? Det er jo for at den er mer politisk salgbar på den måten går ut fra. Og der, uansett da, så er det i hvert fall ikke slik at økonomi alene sikrer et bærekraftig by, en bærekraftig by, en god byhelse. Og slettes ikke sykehusøkonomi alene. Dette er jo gode bymiljø. Det vi kan være enige om nå til start, for starten av, i slike bymiljø kan ikke sykehuset ligge. Hjelp, det gikk for fort. Den her er litt gammel, men den er ikke mindre sann i dag enn den var da den ble laget av klimapanelet i 2007. Målsetningen til Norge og EU er at vi skal ligge på den blå linja, som er 2 grader pluss i forhold til det som kalles for førindustriell tid, 1850, når det gjelder klodens temperatur. Hvilken linje tror dere vi ligger på? Hvis dere ser den der borte, da. Vi ligger på den røde. Og det betyr at det her er et kjempepedagogisk problem også, fordi at nesten uansett hva vi gjør nå, så vil vi fortsatt se ut som vi ligger på den røde, selv om vi begynner å gjøre de rette tingene. Men det betyr jo ikke at vi skal la være å gjøre de rette tingene. Og for meg så er det litt sånn paradoks, for får vi en kortsiktig utfordring, arbeidsløshet, så får vi full panikk. Da er det ikke måte på hva som skal gjøres. Men hvis vi vil svi av kloden, da er det ingen som er bekymret. Det vil si, vi har jo vært retorisk bekymret en stund, og nå begynner noen også å tenke på tiltak. Og i Nasjonal transportplan så heter det jo nå at vi skal ha en målsetning om å stoppe personbilreisene, stoppe veksten i den. De er litt utydelige på når vi skal begynne å gjøre det, om det skal være nå med en gang eller om det blir senere, men vi skal i hvert fall stoppe veksten. Så det er en klar målsetning. Og så er spørsmålet da, hvordan? Og det skal vi komme selvfølgelig sterkt tilbake til, men sannheten er den at det er jo ikke nok å stoppe veksten. Vi må også faktisk redusere biltrafikken. Men én ting av gangen. Urbanvett Analyse har regnet på hvor mye de grønne transportformene må øke for at veksten skal stoppe i biltrafikken. Og det er formidabelt. Og det er bare altså innen 2030, 15 år til, så skal gangen øke med 56%, sykling med 71%, og kollektivtrafikk skal øke med 111%. Hvordan skal vi få det til? Det er 2 klare råd jeg har. Og det ene er rett virksomhet på rett sted. Kommer tilbake til det. Og det andre er restriksjoner på bilbruk. Pisk fungerer, og det fungerer nesten med en gang. Gulrot fungerer også, litt mindre, og kanskje tar det litt lengre tid. Politikerne har en tendens til å rope på gulrot, og så blir de liksom ikke belønnet for å bruke pisken, så den tør de ikke å bruke så mye, om enn i det hele tatt. Her er en figur fra transportanalysen i forbindelse med sykehuslokaliseringen, og Våland i dag har 49,
og kan få 43 hvis de strengeste tiltakene blir iverksatt. Litt gulrot med bedre kollektivtrafikk og litt pisk med høyere parkeringsavgift. 43%, 53% på Ullandhaug og 69% på Stokka. Og nedgang fra 49 til 43, altså 6% nedgang, det er jo for smått. I Trondheim har man nå de siste årene klart å få 10% nedgang i hele byen. Og det er ikke det at det pisk brukes i så voldsomt omfang der heller. Og situasjonen her er da en utfordring, og det blir verre for lenger fra sentrum i Stavanger vi kommer. Og det er ikke noe trøst for meg at andre sykehuslokaliseringer, Møre og Romsdal, Østfold, er verre enn det her. Det er ikke noe trøst. Har jeg noe håp? Ja, jeg har noe håp. Rett virksomhet på rett sted er en nederlandsk teori eller nederlandske planprinsipper hvor de prøver å balansere steders tilgjengelighet, områders tilgjengelighet, med bedrifters mobilitetsbehov. Slik at en A-bedrift, en bank som har ganske mange ansatte, i hvert fall hadde den det, og ganske mange besøkende, i hvert fall hadde den det, skulle da ligge sentralt. Mens for eksempel en importør av møbler godt kan ligge desentralt, ikke sant? Lite ansatte, stor lagerplass og veldig biltransportorientert. Disse teoriene har vi anvendt da i en del norske byer, mer eller mindre. Og her ser dere at Siekenhuis, eller hvordan det nå uttales, etter nederlandsk mening, godt kan ligge da sentralt, faktisk ikke så langt unna jernbanestasjonen. I Trondheim så har vi da laget et sånt ABC-kart, A for rødt, B for grønt og C for det lila, tilgjengelighetskart. Vi har gjort det på en litt annen måte enn i Nederland, men i det røde området så ønsker vi oss da disse A-bedriftene, arbeidsplass og besøksintensive bedrifter. Og her ser dere at St. Olavs hospital ligger på øya i et slikt område, en kilometers vei fra sentrum. Og dette A-området tilsvarer også da nesten det som kalles for kollektivbuen eller miljøbuen i Trondheim, hvor kommuneplanen sier at inni der skal 60% av alle arbeidsplass og intensive og besøksintensive virksomheter etableres. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke målsetningen er høyere, men jeg er jo ikke politiker, så det er jo sikkert derfor. Reisevanene til St. Olavs hospital er da interessante. 65% reiser med buss, sykler eller går. Og 30% kjører med bil. 23% med bilfører alene. Og det er bare 15% dekning av parkeringsplasser for ansatte på sykehuset, slik at de øvrige de leier seg nok inn privat. Og det burde jo etter min mening være forbudt til langtidsleie. Men det er en annen sak. 70% av de ansatte ved St. Olav bor også innenfor 10 kilometer. Men her er det høyere andel som reiser miljøvennlig. Og det har ene og alene å gjøre med at Båland har for god parkeringsdekning. Selv små forflytninger i en by kan få store endringer i reisevanene. Teknisk etat i Trondheim lå her ute syd for sentrum, og så flyttet de inn til sentrum. 51% kjørte bil når de lå utenfor byen, og 16% kjørte bil når de hadde flyttet inn til sentrum. Og igjen så er det slik at her ute så var det jo 51% som hadde da parkeringsplass. Her inne så var det ingen som hadde parkeringsplass. Men igjen så leide de privat. Så vi får ikke redusert all biltrafikk hvis vi ikke er enda strengere enn det vi er. Og virkningen, ser dere her, det er over halvert klimagassutslipp. Det får forbausende lite støy om den flyttingen for øvrig. St. Olav hadde et alternativ til å ligge på øya, og det var å ligge her oppe på Dragvoll. Det tar dobbelt så lang tid i gjennomsnitt å reise med buss hit som du gjør dit. Og det gjør at skal du gjøre Dragvoll til et A-område, fordi at vi har jo basert disse kartene på noen prinsipper, og de er jo ikke evigvarende nødvendigvis, og et område kan jo godt endre status hvis kollektivtrafikken blir kraftig forbedret.
Men det vil jo bety en enorm kostnad. For i dag så går nesten all busstrafikk går jo mot sentrum og gjennom og forbi store arbeidsplasskonsentrasjoner. Og skal du begynne å gå fra periferi til periferi uten å gå innom der, så får du dårlig belegg, liten inntjening og en kostbar kollektivtrafikk. Men det er det du må gjøre hvis du skal få perifere områder, Stokka, til å bli A-området, Ullandhaug til å bli A-området. I dag så er Ullandhaug og Stokka B-områder. Og det er nesten slik, ikke sant, at man kunne sagt prioritet 1, 2, 3 og 4. Så enkelt er det ikke. Her er det jo diskusjonen om tomta størrelse blant annet. Men det er ikke slik heller for meg at det vil være 1, 2 og 3. For jeg synes faktisk Stokka er så dårlig at den ikke burde være med. Fordi det å lage et kollektivtilbud som skulle redusere biltrafikken fra 69% til for eksempel 43% som det er på Våland, så ville det koste ut av Hvitøyet. Og vær klar over det, staten betaler ikke for det. Ikke helsevesenet, og ikke, ja, kanskje en liten bidrag fra Solvik Olsen. Han er jo fra området og er ansvar for belønningsordningen akkurat nå, men jeg tviler på at det kommer så mye penger derfra. Han bruker den nok heller på E39. Men Våland er best når det gjelder kollektivtrafikk. Ikke så mye bedre enn Ullandhaug enn jeg trodde, men det er best. Våland er definitivt best når det gjelder sykkeltilgjengelighet. Og å sykle, det er forebyggende helsearbeid. Hvis man leser rapporter fra TUI, Transportøkonomisk institutt, så ser man det at nytteverdien av sykkelveier er kjempehøy. Og en av de viktigste bidragsytterne inntil det er helseeffekten. På samme måte som at en vei ofte blir veldig lønnsom, fordi noen altså 30 000 sparer 3 sekunder hver, ikke sant? Så blir plutselig det masse penger. Så her er det helsegevinsten som gjør sykkel veldig lønnsomt. Og der er Våland definitivt best. Og så stusser jeg på disse konseptvalgutredningene. De er så tamme når det gjelder målsetting. Stavanger Universitetssykehus, når det gjelder miljø, eneste jeg fant var dette. Gode løsninger med tanke på ytre miljø. Hallo. Hva forteller det, hva de skal gjøre? Ingenting. NTNU har jo nettopp hatt en KVU som endte lykkelig med samlokalisering. Når det gjaldt miljø der, så sa de i hvert fall at de skal ha en fysisk struktur som minimerer klimautslipp. Så de fokuserte på noe som er kjempeviktig, og dette gir jo en viss retning. Det er ikke så veldig mye å rope hurra på der heller, men det er i hvert fall litt bedre. Så hva står valget mellom? For meg så ser det ut som det står mellom et sykehus som er godt nok, og et som er ekstra godt, og så står det om hvor gode regionen vil være på klimagassutslipp. Og her har jeg da satt disse fire alternativene inn på denne måten. Og det er to ting som jeg vil lyst til å kommentere med en sånn tabell, og det ene er at jeg stusser på hvorfor ikke Vålands alternativ er utredet med det du kan kalle for en tilsvarende kvalitet som Stokka og Ullandhaug. Fordi sånn som du leser den konseptutredningen nå, så ligger det i korten at det der liksom, det vil ikke helsemyndighetene se godt nok. Det er nesten like mye kvadratmeter, eller det er ikke så mye kvadratmeter som det er her, og det koster nesten like mye. Så hvorfor ikke utrede dette samme kvalitet, slik at vi fikk se prisen for den riktige lokaliseringen? Det synes jeg måtte være et minimumskrav. Og når jeg har satt paradis her og ikke der, de ligger jo veldig nært hverandre, så er vel det bare fordi jeg sier at okay, her er det null ansatte som får parkering. Da kan det hende at det der blir bedre enn det, men hvis ikke så er jo de omtrent like gode. Så skal jeg gå inn for landing. Og da ser det ut for meg da, som det står mellom at Ullandhaug versus Våland. Høye eller lave busstidskostnader i fremtiden. Lang eller kortere reisetid. Det sto i konseptvalgutredningen at dere har god helse i regionen, så da blir det altså enten snakk om god helse på Ullandhaug, eller enda bedre helse på Våland, for der kan flere gå og sykle. Og det er litt interessant, synes jeg, at i et program som heter Framtidens byer, som gikk fra 2008 til 2014, hvor jeg var med som koordinator for arealtransportplanlegging, så gjorde staten en avtale med byene, og Stavanger-Sandnes var jo selvfølgelig blant dem. Og i den avtalen så sto det at staten skulle gå foran
med et, som et godt eksempel når det gjaldt lokalisering av sine institusjoner. Så nå er det bare å rope helsestat lokalisert til Våland. Og siste poenget mitt er jo det at det er et veldig godt argument, dette med koblingen mellom sykehus og universitet i Stavanger. Men sånn har jeg jo gått og sett på karten nå i en ukes tid mens jeg forberedte meg til det her. Så slo det meg jo det at det er jo universitetet som ligger feil. Det burde jo ligget på paradis. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Da er det lyd i denne, ja. Da inviterer jeg deg til å bli stående på scenen, og så inviterer jeg opp Per Torbjørnsen, ordførerkandidat fra Venstre, Christian Wedler, ordførerkandidat fra FRP, det er tjåka fullt med ordførerkandidater, og Torfinn Ingeborgrud, ordførerkandidat fra Miljøpartiet De Grønne. Jeg tror vi starter med en sånn, å la ordførerkandidatene få ordet, en sånn kort kommentar. Hva tenker dere? Hvor bør sykehuset ligge? Per. Takk, og takk for invitasjonen. Sjelden har dere sett så mange ordførerkandidater samlet på et sted som ikke kommer til å bli ordfører. Men det er jo greit å kunne skryte av det. Jeg har gjort det i 30 år, så tar jeg gjerne noen en periode til. Ja, det er jo sykehuset selv som har startet denne prosessen. Og husk, de startet jo med en prosess hvor de hadde et utall flere alternativer. Helt nesten litt sånn meningsløse alternativer. Det var jo pittelig meg snakk om H. Det var snakk om andre steder milevidt fra sentrumskjernen, som i dette perspektivet vi har nå hørt om, ville jo vært meningsløse. Jeg mener at 3,9 kilometer mellom Våland og Ullandhaug ikke er forskjell på himmel og helvete. Hadde universitetet ikke lagt der, så tror jeg ingen hadde tenkt tanken på at sykehus skulle være der. Men universitetet er der med sine 10.500 studenter. Det er der med sine tusenvis av ansatte. Det ligger der med mange andre bedrifter i dag. Så det er jo allerede et svært område som har helt minimalt dårlig kollektivt tilbud, og som ser ikke ut for fremtiden å få noe bedre. Det kommer til å gå busser her i ualminnelig fremtid, som bare kommer til å bidra til at det vil være privatbilismen som råder grunnen der oppe. Se på parkeringsarealet på dagens universitet. Derfor har vi tenkt at hvis du flytter da sykehuset til Ullandhaug, så får du altså et gigantisk stort område, og du får muligheten til å løse det ut med kollektiv transport på en helt annen og genuin måte. Og vi er klar på at dette er helt avhengig av at en får til en fornuftig metro, NSB, T-banesystem mellom Stavanger sentrum opp til universitetsområdet, sykehusområdet, videre til Forus, flyplassen og Sandnes. Altså en type bybanetenkning, men mye lenger vest. For oss er det en premiss at vi får det til, og da vil også resultatet av disse oversiktene vært radikalt bedre i klimaperspektivet. I tillegg så skal vi bygge sykkelstamveien, som går jo rett forbi Ullandhaug-området. Det er regulert fra Ullandhaug til Sandnes. Reguleringsplanen kommer nå snart mellom Ullandhaug og byen. Og så sykkelstamveien går jo forbi her. Det skal bygges et kollektivfelt på motorveien. Så jeg synes at man i litt for liten grad har tatt hensyn til det som faktisk kommer og må komme i dette perspektivet, altså klimaperspektivet, når man har sett på alternativene. Men kritiserer du utredningen for ikke å ha inkludert de riktige informasjonene om transport? Utredningen har vært minimalt visionær på hva muligheter som et sykehusutbygging på Ullandhaug faktisk kunne gitt.
Man har liksom bare hoppet over og se på den visionen og se på det genuine I og kunne få løst ut dette med et skinnegående kollektivtransport til Ullandhøy. Man har liksom bare glemt det, enten man har vært utreder her eller der, og bare forholdt seg sånn prompte til det som sagt av kriterier så langt. Men bare sånn, jeg skal oppsummere. Dette området sentralt I vår region. Det ligger midt mellom altså Sandnes med sine etter hvert 80.000 innbyggere og våre 130. Altså, det er ikke mindre sentralt I et regionalt perspektiv enn Våland er sentralt I et byperspektiv. Så Venstre for sykehus på Våland, dog med en bedre kollektivdekning. Nei, jeg mener, beklager, på Ullandhøy. Takk. Beklager. Det ville vært meningsløst at jeg har brukt 10 minutter på året, og så var det konklusjonen. Da hadde jeg vært om 10 minutter til. Dere for sykehus på Ullandhøy, men med en annerledes kollektivdekning enn det som beskrevet I de foreliggende rapportene. Radikalt annerledes. Takk. Ingeborg Rudd, hva sier dere? Som vi hørte, kan vi vel ikke forvente at sykehuset skal betale jernbanestrekk til Grannes, altså jeg kaller det hele Grannes-alternativet, og ikke Ullandhøy, for det er jo nede på Grannes. Så for 1,5 år siden, da lanserte jeg sammen med en som bor I Sandnes, et forslag som heter da, altså på skinner til sykehuset, og det var et forslag som dessverre ikke har blitt utredet. Jeg må bare si noen få ord om begrunnelsen I det forslaget. Her står det da at vi må ta utgangspunkt I kollektivsystemet, og særlig det gromaskede kollektivsystemet som allerede finnes, som har ekstrem stor kapasitet, og da snakker vi om jernbanen. Derfor så må vi prøve å finne et sted som har gåavstand til et av stoppstedene på jernbanen. Og så ble det her foreslått at Forus Øst kunne gjenåpnes. Vi kunne få en ny start på et område, men det vil nok kreve en ganske stor vekst I Forus-området, som jeg egentlig ikke tror at vi får. Så men det begrunnelsen I det forslaget som den interessante. Vi må ta utgangspunkt I det kollektivsystemet som vi har. Hvorfor Ullandhaug et dårlig alternativ? Jo, hva det vi har rundt der? Jo, etter noen ti år så det jo veldig, veldig mange tilleggsfunksjoner som har lyst til å være I veldig tett avstand til et sykehus. Mange har lyst til å bo tett til et sykehus. Og hva det vi har rundt der? Dyrket mark og friområde. Så det vil bli et stort press på dyrket mark og friområdet som på andre siden av veien der nede. Jeg må bare få lov å snakke ferdig. Det er også et argument som ikke kommer så mye fram. Det gode I det Ullandhaug-forslaget jo altså muligheten for å ha en nytte av en samlokalisering. Men det relativt få personer som vil ha sin daglige altså at en del av arbeidsdagen både skal være oppe på universitetet, som faktisk da en ganske lang gåavstand fra Grannes. Det relativt få personer som I løpet av dagen både skal være der og på et sykehus. Så det kan ikke vektlegge så mye som de så mange tusen som har sin arbeidsplass. Så derfor så må alle de som har sine arbeidsreiser til og fra sykehuset, det må telle tyngre. Og da kommer vi til Våland-alternativet. Og så har jo da Henrik, som sitter her nede, fortsatt å se på paradis. Altså, de klossene var jo egentlig ikke universitetet, men det var jo da sykehuset han hadde plassert der. Så det bør jo heller Henrik få forklare på egen hånd. Men det jo da veldig kort gåavstand til et av stoppstedene I et gromasket kollektivsystem, og derfor så burde det også ha blitt utredet, mener jeg. Og ellers så synes jeg det var veldig, veldig bra. Men av de tre alternativene som har blitt utredet, hva stiller Vi går da for Våland. Og det, ja, absolutt. Og det basert på mange av de tingene som allerede ble sagt I innledningen der, og at vi har jo I vårt program at mulighet for å redusere klimagassutslippene skal være førende for alle vedtak I kommunen. Og kanskje det ikke, altså partiet da Miljøpartiet De Grønne, hvis... Jeg holdt innlegg for dem ja. I mars, ja. Så. Ok, men ja. Du får en kommentar, men vi må høre ferdig. Vi må få FRP med I debatten. Hva mener dere? Det alltid lurt å få FRP med I debatten.
Først det å vente om sykehuset, det å være Fremskrittspartiet sin ordførerkandidat, det litt sånn med skrekk blandet fryd når det kommer til byutvikling. Fordi veldig mange har en del sånn ideer om hva vi står for. Du skulle jo i utgangspunktet tro at et sykehus ved siden av en firefelts motorvei hadde vært en ideell plassering for FRP. Vi er likevel grunnleggende imot det som noen av byens sentrale politikere har tatt ord for, nemlig Ullandhaug-visjonen. Jeg er veldig enig med Miljøpartiet De Grønne at det ikke Ullandhaug, det er Grannes. Det som er utfordringen, det er at denne byen, i samarbeid med Sandnes, har hatt et enormt behov for å øke transportbehovet til innbyggerne. Nå skal altså de sentrale politikerne bygge et Forus 2 på Ullandhaug. Jeg er ikke opptatt av å korte reisetid av hensyn til miljø som du nevnte, og som Torfinn Ingeborg nevnte. Jeg er opptatt av det fordi innbyggerne våre ønsker ikke reisetid. Man ønsker ikke reisetid. Om det er hensyn til miljø, eller om det er hensyn til andre ting, det legger jeg ikke meg opp til. Men byens innbyggere ønsker å reise mindre. Og det kommer til å bli den neste generasjonen. De kommer ikke engang til å like buss. De kommer ikke til å like bane. De kommer til å hate å transportere seg. Og ideen om at vi da skal sette i gang og tegne kartet helt på nytt, som Venstre tar ordet for. Denne regionen, på godt og vondt, har lagt løsningen på hvordan man skal løse kollektivutfordringene våre. Vi har laget en plan de neste 15 årene på hvordan vi skal finansiere det. Det er helt umulig. Det er spinnvilt, det Venstre sier, at man skal begynne å lage skinnegående transport til Ullandhaug. Det er for øvrig, jeg er helt sikker på at den eneste grunnen til at Venstre vil ha sykehuset på Ullandhaug, er at da har de mulighet for å lage skinnegående transport. Problemet er altså at sykehusdebatten, særlig hos Venstre og Høyre og KrF, forstår jeg, handler om noe helt annet enn sykehuset. Jeg vil ha et sykehus i sentrum. Og i min verden er Våland sentrum. Og de som er uenige med meg, de får lese boken min. Så jeg er helt overbevist om at de blir enige. Og så er det en utfordring. Jeg vet at mine velgere mest sannsynlig i dag gir en god F i hvor vi plasserer det sykehuset. Jeg har ingenting å tjene. Vårt parti har ingenting å tjene på å slåss mot dette. Men vi slåss mot dem fordi det er fullstendig feil. I fremtiden kommer ingen innbyggere til å ønske mer reisetid. Og det er forslaget lagt opp til her. Derfor så er Ullandhaug det dummeste alternativet. Da ville jeg faktisk heller hatt Stokke-alternativet, for da får du utvidet hele regionen. Du skal først flytte sykehuset, så må du i hvert fall flytte det nedover der hvor utbyggingsområdene til stor region skal komme. Men dere er for, egentlig, selv om du sier at hvis det ikke er på Ullandhaug, så ville du hatt det på Stokka, men egentlig så er du for Våland. Sentrumsalternativet. Ja. Ja. Jeg vil bare få en kort kommentar fra deg, Thor. Hva tenker du når du hører tankene fra de ulike lokale partiene her? Jeg tenker at det er derfor jeg ikke er medlem av et politisk parti. Nei, altså det kommer mye fornuftig fra alle, de tre her. Det vi har til felles er at vi ikke blir ordfører i Stavanger i hvert fall. Men når det er sagt, så har jeg et viktig budskap, sånn rent faglig. Og det er at tenk nettverk. Ikke tenk bane fra A til B. Tenk nettverk. Og det å si at syklingens framtid i dette området skal leddes ved én streng, helt feil. Tenk sykkelnettverk. Og bane er svindyrt, og Stavanger-Sandnes-området er ikke tett nok utbygd for bane. Det er ikke mulig. Og jeg er faktisk av og til enig med Fremskrittspartiet, selv om ingen tror det. Og det er det eneste partiet som ikke har invitert meg til å holde innlegg om byutviklingen enda. De og Rødt, det kan jeg for så vidt leve godt med begge deler. Men i hvert fall, folk vil ikke bruke tid. Du holder deg sentrum. Folk vil ikke bruke tid.
Det et veldig viktig poeng altså. Men det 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 handler om da? Det det, det man skal tenke på når man skal plassere sykehus, at folk vil ikke bruke tid? Ja, og det ble jo sagt som om det var FRP som var det eneste partiet som hadde tenkt den tanken, at i fremtiden så ville ingen ønske å sitte i bilkø. Det var jo veldig, ja, det var jo veldig morsomt. Altså, dessverre har det jo vært sånn at transport, hvis vi går noen få ti år tilbake, så var jo transport et velstandssymbol. Altså hvis det var større transport på en hovedvei, så ble jo det skrytt av. Og fortsatt så er det noen som mener at vi skal være fornøyd med at transporten på flyplassen går oppover. Men det er jo helt feil. Altså, transport er jo en kostnad som et resultat av at noe plassert feil. Altså, jo mindre transport det behov for, jo bedre det. Og det, hvis vi, ja, det veldig bra at vi gjennom det. Og det veldig bra at FRP tar fram det poenget. Det skal de ha skryt for, men det ikke bare FRP som har sagt det. Det ganske annerledes enn du har sagt, Per. Ja, det det, men altså, det misforståelse her? Jeg har snakket om Ullandhaug. Jeg snakker ikke om Hunnedal. Det høres ut som på en måte NLO 100 mil unna Stavanger sentrum. Vi A 3,9 kilometer unna Stavanger, og alle disse, nei, også Fremskrittspartiet, ønsker jo en kommunesammenslåing, hvor vi skal være én kommune, Sandnes, Sola, Randaberg og Stavanger. Og i et sånt perspektiv, å begynne å snakke om at det eneste sentrum vi har er Stavanger, ja, da er den saken dødfødt. Det klart at Ullandhaug i en ny kommunestruktur, som jeg tror kommer i løpet av noen ti år, vil jo være helt sentralt. Og det skinnegående i denne byen, ok, vi tappte den saken med én stemmes overvekt i fylkestinget, for det var en eller annen senterpartist som mente at det ville gå ut over rasikringen i Indre Erfjord hvis vi valgte bybane i Stavanger. Og det var en FRP-er fra Haugesund som var livrett for at folk skulle, når de kom sykkelde, skulle døde for det de kom ned i den der skinnegående. Det var de to hovedargumentene. Om du har vunnet valget, så betyr det ikke at det har vært riktig for deg. Alle faglige retninger pekte jo på at bybanen var et reelt og godt alternativ. Vi skal ikke snakke om bybanen egentlig, vi skal jo snakke om sykehuset. Du foreslår her en løsning med at Ullandhaug er bra fordi at det ligger litt mellom det hele, og det er jo litt det skrekkeksempelet som du nevnte i din kronikk, som sykehuset i Fredrikstad-Sarpsborg, som ligger midt mellom. Nei, det ligger ikke mellom engang. Det ligger, hvis du har, altså hvis Stavanger Sandnes, så blir det liggende utover kysten her, på en måte. Altså, det ligger ut langs E6, ut forbi Sarpsborg. Det helt, altså når jeg hørte om det der, fikk jeg hodepine. Men det er plassert der fordi at det litt midt mellom? Eller at det ikke ligger innenfor noen av kommunene? Jeg vet egentlig ikke. Vi snakker ikke mellom Kristiansund og Molde nå. Vi snakker ikke midt mellom Sarpsborg og Fredrikstad. Vi snakker også om noen kilometer lenger sør enn Vål-alternativet, der universitetet ligger med sine fasiliteter allerede i dag, og skriker på utløsning. Jeg skjønner, men det derfor vi har laget disse kartene. Fordi tilgjengelighet, som nøkkelbegrepet i fremtiden, og ikke mobilitet, som liksom blir helt feil, tilgjengeligheten detter utrolig fort ut ifra sentrum. Og hvis du ser på det kartet, så Sande sentrum, og Sandnes en by på 60 nå, rast voksende til 80, og de fikk en liten rød flekk. Så det betyr god tilgjengelighet med kollektiv og sykkel fra hele resten av regionen. Det ikke tungt nok i forhold til de 120-30 som i Stavanger-området, kommunen. Og det vi egentlig snakker om her, vi snakker om et sted som ligger ved siden av dobbeltsporet. Vi snakker om et sted som ligger ved siden av hovedkollektivåren nord-sør. I motsetning til et sted som ligger ved siden av en motorvei. Altså igjen, jeg vet jeg har ingen muligheter for å stemme her. Altså. Jeg forstår det. Men altså, det fullstendig avsporing. Det eneste argumentet Venstre reelt sett har, det dette her næringsgreiene med at du da kan ha et medisinsk fakultet. Det mener jeg fint vi kan plassere på Våland uansett. Men vi kan i alle fall ikke si at Vålandsalternativet dårligere av hensyn til kollektiv. Vålandsalternativet trumfer så til de grader i den kategorien. Og så kan vi diskutere andre argumenter, men vi i alle fall enige om at Våland det aller, aller beste alternativet når det kommer til reisetid for innbyggerne. Kan vi, Per, prøve å få utredet flere løsninger, og kan vi få en bedre utredning som at Våland også blir vurdert
på de parametrene som vi nå hører at mangler. Ja, altså, men det jo sånn, sånn som jeg forstår det, at det ikke byens, det ikke byens politikere som skal avgjøre dette. Det Helse Vest som til syvende og sist bestemmer seg for hvor dette ligger. Og de har utifra sine kriterier, helt fra dag 1, sagt at dette to likeverdige alternativer. Så det jo det vi har forholdt oss til. Det har vært spilt inn det med Paradis. Forløpig har jo Helse Vest sagt nei til det. Jeg synes også at det hadde vært en fordel å fått utredet på samme grunnlag som de andre, fordi at det ligger i et såkalt jomfruelig område, og kunne vært kjempespennende i en sånn områdeplanutvikling. Men det ikke våre hender. Det sykehuset kommer med den utredningen om noen uker. Og jeg tror at de kommer til å si Ullandhaug. Men selvfølgelig kunne dette vært i våre hender. Her har byens politikere sviktet totalt. Altså, jeg var i avisen i sommer, og med et kraftig spark til venstre og høyre, fordi samme dag som rapporten kom, på mange tusen sider med vedlegg, så hadde altså høyre og venstre allerede konkludert, mens jeg hadde booket inn min sommerferie 5 dager for å lese. Sånn at vi kan i alle fall ikke begynne å si at venstre hadde kanskje snudd hvis det var bedre faglig utredet. Dere ville jo ikke lese engang. Dere hadde jo konkludert før dere åpenbart hadde hatt mulighet til å lese. Dette ganske grove beskyldninger. Det må du få svare på, da. Men til det forrige som ble sagt fra Venstre, så vil jeg påstå at det er to viktige partier da, som ønsker å vektlegge miljøet. Altså, nå fikk vi høre at FRP ikke er så kunnskapsbaserte på det området. De bryr seg egentlig ikke om de argumentene som går på klimautslipp. Det er litt skremmende, kan vi si. Men i alle fall så bør jo vi da stå på for oss å få en bedre utredning, for å si det enkelt da, ikke at den eller den eller den skal komme foran, men en bedre utredning. Ja, det tror jeg dessverre ikke kommer til å bli en realitet. Det får jo for så vidt den videre prosessen vise, men Venstre tok standpunkt til dette på et ganske tidlig tidspunkt, fordi vi lyttet til det sykehuset hadde å si. Og jeg har ikke kommet egentlig til det som for oss er Ullandhaug-visjonen. Det i et arkitektonisk perspektiv å kunne utvikle dette området helt fra dag 1, og altså bygge kanskje verdens mest funksjonelle og fantastiske sykehus, fordi man begynner helt fra grunnen av, til beste for innbyggere, til beste for pasienter, til beste for de som jobber der oppe. I det genuine samspillet, tross alt, mellom universitetet og sykehuset med alle de andre kunnskapsbedriftene mellom. Jeg er overbevist om at det er med på å bidra til synergier, innovative handlinger som denne regionen egentlig skriker etter. Så det vil være et kraftsentrum. Jeg er ikke redd for det du har sagt også om Forus 2, for det forutsetter altså at det går kollektivtransport der. Venstre, Arbeiderpartiet, har sagt at det opp til 70-75% av skinnegående kollektivtransport skal dekkes av staten. Blir dette et NSB-bygg, så er det 100% dekket av NSB. Det er jo for så vidt kollektivtransport til Forus også, selv om... Det kan diskuteres. Ja. Omfanget av. Ja. Men dette med samlokalisering, selv om man kaller det en samlokalisering, så er det jo ganske langt mellom universitetsområdet og Grannes. Det faktisk ligger langt som fra sentrum til ganske godt stykke ut i Stavanger Øst. Så det er jo ikke noe at man bare stikker foten ut av universitetet og ser man innenfor sykehus. Altså, det er en ganske lang vei å gå. Hvor langt er det da? Det er en halvannen kilometer, cirka. 10-15 minutter å gå, eller noe? Ja, 15-20. Jo, men det er omtrent det samme som er mellom sykehuset på Øya og Gløshaugen. Der er det vel kanskje 10 minutter å gå og høydeforskjell. Ja. Og der er det jo samarbeid mellom medisinske og det teknologiske. Slik at det er et godt argument. Nei. Men det er ikke sikkert det er nok til å løfte hele sykehuset. For at du må tenke på hva NTNU var av teknologisk miljø. Altså, du har en masse der på forhånd som ikke Universitetet i Stavanger er i nærheten av enda. På noen områder ja, men ikke kanskje akkurat på de her. Så det skal litt til. Ja, altså Fremskrittspartiet er også opptatt av å forsøke å få et medisinsk fakultet. Men så er vi veldig uenige med Venstre da, som sier at det medisinske fakultetet må ligge på Ullandhaug. I vår verden bør det medisinske fakultetet åpenbart ligge i nærheten av sykehuset, og siden sykehuset bør ligge i sentrum, så bør det medisinske fakultetet ligge på Våland.
Og da får du nettopp den synergien. Og det er nok plass. Neste gang jeg hører argumentet med at det ikke er nok plass, så må vi sette oss ned, så må vi få oss en arkitekt, og så skal jeg vise deg at det er nok plass. Og det er grunnen til at det er enda mer plass på Våland, er at vi holder på å gjøre vanvittige store ting på Hillevåg. Vi skal transformere en hel bydel. Det er så utrolig spennende det som skjer. Derimot, jeg forstår fascinasjonen for å bruke SimCity og slette alt og begynne helt på nytt oppe på Ulandhaug. Men da tror jeg altså at vi underdriver betydningen av hvor viktig det er å få det i sentrum. Hvis vi får for eksempel sykehuset og et medisinsfakultet på Våland, så får vi hele Hildevågsutbyggingen med mange tusen nye boliger rett ved. Så får vi svære arealer til private bedrifter som kan komme inn og drive med disse synergiene som vi snakker om. På Ulandhaug-alternativet, der er det aller, aller mest avsatt til statlige formål. Så der blir det en kamp når de private aktørene skal inn og såkalt være med på dette leken. For der er det aller mest arealet satt av til rødt statlige formål. Sånn at vi jordbruksareal og friområde. Ja. Vi går glipp av en unik mulighet, og jeg forstår fascinasjonen. Jeg ser at det må være kjempespennende å få lov til å gjøre SimCity, starte på nytt, slette alt som reelt sett er gjort der oppe, og bare begynne å pløye opp på nytt. Men vi kan få et så vanvittig mye bedre resultat hvis vi klarer å gjøre det gjennom transformasjon i sentrum. Tor, dette var jo også en diskusjon som pågikk i Trondheim, var det ikke det? Om hvor skal sykehuset ligge? Jo. Er det plass? Er det ikke bedre å ha det der ute ved Dragvoll? Eller? Ja, det var en veldig diskusjon lenge. Og så var det noen av oss som sa det motsatte, og en av oss undertegnede skrev en kronikk og sa at det er hvorfor flytte til Dragvoll, det er plass til begge deler nede i sentrum. Og nå er det jo der, og nå har jeg nettopp vedtatt at Dragvoll skal flytte ned til Gløshaugen-området. Så det er nesten alltid mer plass enn det man tror. Altså, vi fikk høre at det ikke var plass til å flytte Dragvoll på ca. 80 000 kvadratmeter ned til Gløshaugen. Og da vi virkelig begynte å se oss om etter arealer, så fant vi 800 000. Nå vet jeg ikke om det er like spredt. Ja, men altså, det er ikke mer enn 3 kilometer utenfor byen, og da er det altså så mye parkeringsplasser du kan bygge ned, som du kan bygge hus på. Men det som jeg tenkte jeg skulle si, for jeg driver også en god del med planleggingsprosesser og studert konflikter i planlegging, og det er jo ikke over før det er over. Og det vet jo alt, politikerne i Kristiansund og Molde vet jo alt om det når det gjelder sykehus. Så hvis dere syns, for når du leser det her, så er det jo helt merkverdig hvordan Våland er utredet. Det er jo dømt å tape i et helsestyre. For her står det jo, det er for lite, det er for dårlig. Ja vel, selv jeg skjønte jo det. Men så hvorfor finner man seg i det som lokalpolitiker? Det kan ikke jeg begripe. Men er det lokalpolitikerne som burde ha sagt fra om at denne utredningen ble gjort på feil grunnlag? Selvfølgelig. Og, altså, hvor ofte tror du Kristiansunds ordfører var hos Arbeiderpartiet-regjeringen? Mm. Og hvor ofte tror du ordføreren fra Høyre i Bolde var hos den andre regjeringen da de skilta? De har brukt timer og... Ja, du aner ikke. Så det går an å lage konflikter og bråk og få det til. Jeg innrømmer at det premisset har vært ledende for oss, altså at Helse Vest var så tydelig på at det området ville i et langt perspektiv bli alt for lite. Det er 700 000 mennesker over 70 år i Norge i dag. Om noen decennier er det dobbelt så mange. Det er overrepresentasjon av sykdommer blant den gruppen. Behovet for sykehustjenester, behovet også for sykesenger, selv om ikke folk ligger inne så lenge, går absolutt i været. Måland er et ekstremt lite område. Man må bygge ganske solid i høyden, inntil ganske svære boområder. Så jeg er usikker på en måte på om dine premisser egentlig slår til, fordi at reelt sett vil Våland-alternativet i et langsiktig perspektiv, mer enn 20 år, være for lite. Hva er meningen med å bygge dette opp i dag, for å så finne ut at om 40 år så er det i alle fall for lite man må tenke seg om? Og det har jo vært en premiss som vi har diskutert med Helse Vest, både kommunalutvalget, levekårsstyret, byutviklingsstyret, gjennom faktisk mange år, og alle har akseptert den
den premissen at sykehuset har pekt på at dette området alt for lite. Men nå kommer jo det til alternativ. Men sykehuset har jo også gått mye opp og ned i forhold til hvor mye areal de egentlig trenger. De startet på 240 000, og så var de oppe på 270, og nå er de vist nede på 200 000 igjen. Så det burde jo også få en konsekvens for hvordan man ser på tomtealternativene. Jeg synes det er litt fascinerende med særlig de første tegningene sykehuset kom med. Jeg er ikke noen sånn konspirasjonsteoretiker, sånn at jeg tror at de gjorde det helt bevisst, men de tegnene jeg bor på Våland, de tegningene de viste på Våland, det gjør jo vondt selv for en FRP-er å se, for det så ut som at noen skulle voldta Våland. Jeg lar meg ikke skremme av de tegningene, for de mener jeg at en av de beste tegningene som kom ut tidlig, det var at de hadde plassert hele sykehuset lengst vekk fra der som tunnelet og helt opp mot Våland. Det så ut som at det var en invasjon på gang. Og det fortalte de meg at de var nødt til å bygge det der, fordi de måtte ha hensyn til dagens plassering. Men så har jo Stavanger kommune vært visionær. Vi har jo kjøpt et helt bygg fra fylkeskommunen for å være klar til å ta imot. Det var ikke derfor vi kjøpte den. Nei, om det var derfor vi var, så var jeg i hvert fall visionær. Vi har kjøpt teknikken. Vi har tatt etterpå i kommunalstyret og byutvikling og båndlagt alt området ned til Lagårdsveien, nettopp for at dette skal være fullverdig gode alternativer. Og der har vi høydeforskjeller. Der har vi store muligheter for å plassere inn de volumene som trengs. Et sykehus som jeg er veldig fascinert av, det er The Methodist Church i Houston. Der er altså 3 etasjer plassert under bakken. Alle operasjonssaler, alle laboratorier er under bakken. De har ikke lyst til å ha dagslys. Og så er sengeposter ute i det fri. Det er klart at hvis man ville få dette til, så hadde Våland overlevd fint. Men her setter jeg min lit til at vi lokalpolitikere må stå sammen og slåss for å få Våland tilbake igjen. Det er jo godt du mener i hvert fall at noen av kommunens eiendomskjøp har vært visionære. Ja, det var det eneste sikkert. Jeg tror det handler jo litt om... Men det var ikke derfor vi kjøpte det. Bare så det er sagt. Vi skulle lage lokalmedisinsk senter der oppe i kommunal regi. Man skulle lage det av hensyn til sykehusområdet. Men det virker jo som om at det å ta beslutninger på grunnlag av tidlige arkitektskisser er en dårlig idé, og at sånne beslutninger som dette må man ta på et... mer et verdigrunnlag hvor man løser problemene i etterkant. Det er jo mange løsninger som det går an å gjøre på ulike tomtealternativer, som man kan, altså problemer man kan løse når man vet hva man egentlig vil. Og det er vel det som er litt spriket mellom dere som står på scenen også, at det er litt forskjell på hva man vekter høyest. Og det er der liksom, uenigheten egentlig oppstår. Jeg tror vi skal ta noen spørsmål fra salen. Her er det mange hender i været. Per, med mikrofonen. Var det der de var først? Ja. Hei, det er Rolf Torgersen som fortsatt jobber for Bybanen, som gikk med enstemmes overvekt. Og da var det sånn at de som var for, sa jo at alle transportplanleggerne, alle byplanleggerne i Sola, Stavanger og Sandnes var for dette, og det ble planlagt, og KVI har planlagt et tunnel, at bybanen skulle gå i tunnel under sykehuset, alt var klart, og så var det en stemmes overvekt som vippte. Ok, og da plutselig så er liksom bybanen ikke viktig lenger, men det er viktig. I Danmark så bygger de 4 lettbaner. Men har du et spørsmål om sykehusplasseringen? Jeg skal bare spørre om de vet dette. Ja. I Danmark så bygger de 4 lettbaner gjennom 4 sykehus i 4 byer, Odense, Aalborg, Aarhus og København. Kjenner politikeren i Stavanger noe til dette? Takk. Ja. Ja, altså, takk for innspillet, men jeg ser på det innspillet som egentlig det som egentlig har skjedd her. Uavhengig av spørsmålet, så er bybanesvaret. Selv på diskusjonen hvor vi skal plassere sykehuset, så er bybanesvaret, og det har Venstre vært ærlig på. Dette handler om å få bybane, i stedet for å plassere sykehuset på rett sted. Jeg får best i bybane. Ja. Enda bedre enn sykehus ved bybane, er jo da sykehus ved et grovmasket kollektiv. Vi må skille mellom det. Bybane går i snitt forholdsvis sakte. Hvis en skal ta bybane fra, altså tilsvarende bybane eller buss fra
Nærbø eller et annet sted til arbeidsplass på sykehuset ville ta ganske mye tid. Veldig mye bedre å ha sykehuset ved stoppsted, grovmasket kollektivnett. Altså, når du sier grovmasket, bare forklar det, for jeg vet ikke om alle er kjent med det. Da mener jeg altså, som for eksempel Jærbanen, dobbeltsporet, som går regelmessig med veldig stor kapasitet. Nå, etter at vi har fått forlenget de to siste stoppstedene på Jæren, så kan det jo kjøres doble vogner. Og det kan også lages et nytt system som går litt oftere enn det som er i dag. Det gråmaskede er at det ikke er så mange stopp. Det gråmaskede er at det ikke er så mange stopp. Så da er hvert enkelt stopp veldig verdifullt. Så de må da... altså, Jærbanen har jo ikke blitt utnyttet på noe måte. Altså, vi kan utnytte den på kort sikt ved å gjøre det lettere tilgjengelig å ta sykkel inn på Jærbanen. Kombinere sykkel og tog, det hadde vært helt genialt. Og så må vi på lang sikt utnytte den bedre ved å ha en kraftig fortetting rundt de stoppstedene som paradis. Hva sier du? Vi kjenner til det, og vi kjenner til, og jeg tror alle, og mange av dere har jo reist Europa rundt og sett på bybanens fortreffelighet, enten det har vært i tyske byer, eller vært i franske byer, eller det har vært i Bergen. Men jeg tror jo at den debatten er litt sånn av sporet i øyeblikket, i hvert fall fordi at man nå har vedtatt Bøssveien. Det ville koste altså 2 milliarder mer å bygge bybanen, men hvis du går... Det blir nesten meningsløst å la Bøssveien være ferdigstilt, og så dagen etterpå begynne å konvertere den til bybane til ytterligere 2 milliarder. Derfor har vi begynt å se på en alternativ rute. Jeg skjønner ikke den innvendingen dine med skinnegående, for i denne boken din så snakker du om jernbane til Tasta. Så fascinerende. Jernbane nå, er det fordi det kommer inn på noen andre budsjetter, og det er ikke kommunen som skal betale? Nei, det handler ikke om det, men det handler om å utnytte de investeringene vi har lagt mellom Stavanger sentrum og Sandnes sentrum. Det handler om å utnytte det godt nok. Og der, for eksempel i boken min, der sier jeg at i stedet for å holde på med det tullet som vi skal ha fra Sandnes og nedover med å bygge dobbeltspor den veien, sånn at ja, det jeg er så imot... At vi skal bygge... At du er imot, det betyr jo ikke at det er tull. Jeg er så imot at vi skal bygge dobbeltspor fra Sandnes og ned til Egersund, sånn at de skal bygge ned alle sine landbruksområder. Og veldig for E39 på Høyjæren. I stedet for at vi hadde begynt å få tettet denne byen. Du har ikke begynt å krangle om infrastruktur, kun kollektivløsninger, men snakker om sykehusets plassering her. Tor, du hadde en kommentar til dette spørsmålet. Jeg er jo... Det hørtes kanskje i sted ut som jeg ikke er tilhenger av bybane, men jeg kan godt være tilhenger av bybane. Men da må byene se ut som de danske, de tyske, de franske. Altså, de må være 4-5 høye etasjes karrierebebyggelse, og ikke 1-2 etasjes strødd utover sprawl, som vi kaller det på godt norsk. Da kommer vi videre til neste spørsmål. Ja vel. Jeg synes det var en interessant debatt, og det var interessant å få høre fra Trondheim. Og jeg håper nå at politikerne i Stavanger gjør, nå engasjerer seg jo ikke å si at det har tatt en avgjørelse av Helse Vest. Altså, vi vitaliserer byen og får sykehuset der det hører hjemme, nemlig i nærheten av jernbanen, nærheten av sentrum. Og du har store områder, du har ikke bare Våland, du har Paradis, du har Hillevåg, du går an å lave tunneller under, og du går an å bygge ut. Her må det være utfordringer for kreative arkitekter til å få et fantastisk område. Det gjelder om å vitalisere området Våland, Paradis, Hillevåg. Det har ikke hatt bedre muligheter i denne byen. Og jernbanen ligger der, og den går der. Og da er også kollektivtransporten i dag, som ble nevnt i Stavanger sykehus. Flesteparten går jo til sykehuset. Hva fagene skal de oppbylle når vi gjør? Jeg tror vi må sende dette direkte til Per, som synes Ullandhaug er veien å gå. Ja, hva tenker du, hva vil du svare til dette spørsmålet? Nei, men hva skal man opp på Ullandhaug å gjøre? Altså, der er det da 10.500 studenter i dag som ikke har utløst en kollektiv transportåre på en fornuftig måte. Det er ikke det nettopp problemet med å bygge måte. På Ullandhaug. Altså, til og med, altså, man sa vel også når man bygde Ullandhaug, nei, når man bygde universitetet, at nå skal vi bygge kollektiv, og så er det likevel så... Ja, og derfor sier jeg at det er en forutsetning for oss å få det på plass, før man gir det endelige vedtaket knyttet til Ullandhaug. Så
jeg har en rimelig sånn avslappet holdning på en måte til hvor det syvende og sist kommer, men jeg sier at det ligger noen verdier i bånd som du er inne på, og de verdiene handler på en måte om å være visionær. Det handler om å se sammenhengen med universitetet og sykehuset. Og altså, det er jo også en rekke rådmenn nedover på Jæren som peker på nettopp Ullandhaug. Hvis de forstår universitetet selv, så ser de for seg at det er der det skal ligge. Og sykehuset ligger vel akkurat og vipper i øyeblikket. Så det er jo ikke venstre og eventuelt høyre, det er jo sterke andre krefter som ser mot Ullandhaug. Tenk på hva muligheter til byutvikling det tidligere da, sykehusområdet ville vært for en fortetning av byen, så det gir også nye muligheter. Men til syvende og sist så mener jeg, altså, det er noe feil med premissen i spørsmålet, fordi at denne kommunen trenger ikke være om 20 år kun Stavanger. Vi er nødt også å forholde oss til at dette vil være en stor kommune i fremtiden, og da må vi kunne våge å gå 3,9 kilometer ut fra Våland. Det var veldig interessant det du sa litt tidligere her, at også Venstre kan innrømme at vi lot oss tidlig farge av den holdningen som kom fra Helse Vest. Altså, det var veldig interessant. Altså, kanskje vi kan klare oss å bli enige om at vi bør få en bedre utredning? Jeg tror at vi får ikke utrede det på nytt. Vi må rett som politikere brette opp ærmene og så sette i gang og så slåss. Jeg tror ikke vi kan stole på at vi skal få den beslutningen satt ut på nytt. Vi må slåss for det som vi mener er rett. Det er et feil i resonemanget til Venstre. Venstre har i sine budsjetter nasjonalt lagt opp til at staten skal finansiere, jeg mener det 65 eller det 75%? 70. Og så har denne regionen de neste 15 årene allerede tatt det løftet på hvordan de neste 30% skal finansieres ved bom. De neste 15 årene kommer det ingenting til UiS. Det kommer ingenting mer enn det som allerede er planlagt. Det kommer ingenting mer. Og da er utfordringen den at ideen om at vi skal plassere et sykehus der, det faller på sin egen... Det er jo meningsløst å hevde at det som er vedtatt i dag, det står, og ingenting på en måte dynamikk skal skje de nesten 15 årene. Altså, vi er i... Du skal ha en ny bompakke. Jeg snakker om en optimal finansiering, og hvis det blir NSB, så snakker vi altså om en 100% finansiering. Skulle bare mangle at ikke man kan gjøre vedtak i dag som ser ut over dette perspektivet ditt, og dessuten har din regjering vært med på å sikre at 50% av disse kostnadene skal dekkes direkte fra staten. Som sagt, Arbeiderpartiet var oppe i 75%. To små poeng. Ja. Er det ikke 6 ganger i timen buss til Universitetet i Stavanger? Jo. Det er det, ja. Ikke, ja, ikke til Grannes. Nei, men det er klart at... For du fikk inntrykk av at det ikke var grunnlag for kollektivtrafikk til så mange steder. Det bør det jo være. Det var godt å høre. Det andre er følgende. I dag er det jo mange kommuner på Jæren. Og noen vil jo slå dem sammen. En av grunnene til at man skal slå kommuner sammen, det er jo ikke for å fortsette spredning av virksomheter. Altså hvis det er det som er budskapet fra Venstre, så vet jeg jo, ja. Nei, men poenget i hvert fall, da oppnår man jo ingenting med den sammenslåingen. Hva mener du bør være meningen med å slå sammen da? Det er klart at det ligger i kortene at da vil ting bli sentralisert til en viss grad. Det er helt åpenbart. Er det noen fra Bryne her? Bare sånn at vi... Vi har et spørsmål til fra salen. Ja, det ble vist til denne skissen som også forsovet Tom Medalen viste sykehuset tegnet inn i paradis, og tenkte bare jeg skulle opplyse om det. Ja, for det er ditt verk. Det er mitt verk, og jeg fikk den utredningen tilsendt nå, den som sykehuset har lagt, og så tok jeg det sykehuset som er vist på Ullandhaug, og så klippte det inn i paradis, for det ble sagt at det er ikke plass i paradis. Men paradis, det hadde god plass, det vet vi jo her på Vestlandet. Når man klipper den inn så på den lille skissen, så det blir det et veldig langstrakt sykehus. Men det er jo et sykehus i 3 og 4 etasjer, det som er tegnet på Ullandhaug. Skal man bygge på et knutepunkt, så må man jo bygge bymessig. Så hvis man dobler utnyttelsen til 6 og 7 etasjer, altså halvparten av det som er foreslått i reguleringsplanen, så klarer man seg å bygge de 100 000 som er i første byggetrinn,
rett på nordsiden av broen, rett ved stasjonen, omtrent I stasjonens lengde, kan man bygge 100 000 kvadratmeter. Og så på sikt, når man skal bygge de neste 100 000, så kan man bygge det rett sør for broen. Så har man bygd ut hele sykehuset på en liten bit av paradis. Så har man god plass til medisinske fakultet og annen helseindustri og I paradis. Så det en mulighet, men når Helse Vest skulle utrede, så la de inn en premiss om at de trengte en tomt på 300 mål, altså 300 000 kvadratmeter. De hadde et sykehus som da skulle nå ha blitt I nære 200 000 kvadratmeter, det vil si en utnyttingsgrad på 60%. Det omtrent en enebolig. Så de har liksom lagt inn med vilje en byform I utredningen og prøver å finne en tomt på 300 dekar. Det jo bare noen få steder som har det. Mens paradis da ble regnet for liten, selv om det god plass til det sykehuset de skal bygge. Det mener jeg en utfordring til politikerne lokalt å ta tag I. Ikke gjemme seg bak at helsevest så sterke at de bestemmer uansett. Det synes jeg for defensivt. For de bestemmer faktisk ikke uansett. Altså helsevest bestemmer ikke. Det kommunalstyret for byutvikling som regulerer denne byen. De kan bestemme så mye de vil at de vil byggesøke oppe på Ullandhaug hvis de vil det. Men jeg har I alle fall ikke, Fremskrittspartiet kommer aldri til å stemme for at sykehuset får lov til å bygge ut med en utnyttelsesgrad som en enebolig. Sorry altså, jeg har arealknapphet I min by. Sånn det vel ingen som snakker om uansett? Selvfølgelig, de snakker også om tre etasjes bebyggelse på Ullandhaug. Det Men noe har jo gått helt galt, det virker det som I denne prosessen. Man har gått ut med et utgangspunkt som egentlig kveler mange av de alternativene, og det det du var inne på også, at man har foreslått nå et ikke optimalt sykehus på Våland, og da kan man jo umulig velge det. Allikevel så... Det faglig så dårlig egentlig, at jeg tror du hadde kanskje stått på NTNU, men du hadde ikke fått noen god karakter. Oi, ouch. Men dere støtter likevel et sykehus på Våland? Det jo fordi at det vet også administrasjonen I Stavanger kommune. Jeg setter jo pris på de faglige innspill som kommer, men så gjør jeg opp med min politiske mening. Og hvis jeg uenig I noen premiss, så trenger jeg ikke en utredning for å bygge opp under at jeg har muligheten til å være uenig I det. Jeg uenig I at sykehuset skal få lov til å bygge med 60% utnyttelse. Da trenger jeg ikke en helt utredning for å bygge opp under at det rett. Jeg uenig I det. Og når jeg uenig I det, så mener jeg at da kan jeg fint forsvare Våland. Vi har et spørsmål til her fra... Jeg har et... Var det... Ja, der. Beklager. Ja. Jeg veldig opptatt av byutvikling. Og jeg ser hver dag jeg nødt til å kjøre bil hjem fra min arbeidsplass på Ullandhaug. Heldigvis så kjører jeg motsatt, eller kjører I riktig retning. Jeg synes det forferdelig leit å se alle de menneskene som sitter I bil hver eneste dag på vei hjem fra jobb. Jeg synes synd på det. Jeg synes det helt forferdelig. Det noen som har sittet med makten I 20 år I denne byen, og sett at denne utviklingen har kommet. Det ikke ok. Jeg har vært på flere diskusjoner her på KK som handler om byutvikling. Nå må dere ta grep. Jeg har ikke blitt rolig av å høre på dere. Det Helse Vest? Og hvilke interesser det som ligger I Helse Vest som skal være med å bestemme hvor den største arbeidsplassen I denne byen skal ligge? Jeg klar over at vi snakker om sykehuset for en region og for et fylke, men likevel så det Stavanger som har den største belastning når det gjelder de trafikale forholdene. Vi kan ikke fortsette sånn. Altså, nå må dere våkne. Denne byen I feil med å utvikle seg I feil retning. Vi sitter på gjæret til liksom, olje. Vi har masse arbeidsledighet fordi at vi ikke har lenger de samme arbeidsplassene som vi har hatt før. Og så sier vi at nå må vi handle. Nå skal vi begynne å tenke grønt. Ja, men gjør noe da. Det masse private flotte initiativ I denne byen. Men hvor politikerne? Hvor de som sitter med makten? De skal være med å lage en by for fremtiden. Nå har dere sjansen. Hvor politikerne? Torfinn. Det her jo da Norges mest bilavhengige by. Altså den byen I Norge med høyest bilandel på jobbreisene. Og det Norges by nummer 1 når det gjelder lav kollektivandel. Så vi har jo to Norges rekorder.
Men vi har en til som enda mye, mye mer skummel, og det det at vi Norges suverent mest næringsensidige by. Og det da SSB som har laget en utredning hvor de påpeker at vi har da 22% avhengighet av en eneste bransje, mens av de store byene så Bergen på nummer 2 med 10%. Og det derfor vi nå blir rammet så kraftig, og det her har faktisk jeg påpekt i bystyret ganske mange ganger i løpet av de siste 4 årene. Så derfor det ikke sånn, du kan ikke si i dag på en lørdag før valget at nå det opp til dere politikere, nå det faktisk opp til velgerne, vil jeg si. Mm. Oi. Ja. Vi har et spørsmål her. Som kommunalbyråkrat skal jeg ikke blande meg inn i politisk diskusjon, men jo, gjør det. Jeg tenkte å komme med en liten i forhold til det virksomheten en liten oppfatning av at Helse Vest har gjort en slags skjev utredning av de forskjellige alternativene, at den ikke har gjort en likeverdig utredning. Jeg synes det grunn til å understreke at det som ligger i Helse Vest sine utredninger, det viser at det tre fullt ut gjennomførbare alternativ, som alle vil gi oss et moderne og et type sykehus som vi trenger for fremtiden. Så det ikke noe i Helse Vest sine utredninger som indikerer at den ikke får det den trenger, men det en større utfordring knyttet til Våland i første byggetrinn i forhold til at det utløser en del mer kostnader, som det alltid gjør når en bygger i utbygd by, i forhold til klargjøring av tomt. Men det ingenting i Helse Vest sine papirer som på en måte indikerer at, at noen av alternativene ikke er gjennomførbare. Det var ikke det jeg sa. Jeg sa at du så tabellen min, det var Våland var et godt nok sykehus, men det ligger helt åpenbart i teksten her at det veldig lett å velge det bort, sånn som utredningen har gjort. Vi har et spørsmål til her. Jakken min tilsier at jeg også politiker og fylkestingskandidat for KrF. I Kristelig Folkeparti er nok synspunktet være veldig like det som Venstre her har fremmet, og at det Ullandhaug som står som det mest aktuelle alternativet. Det som jeg overrasker meg litt over, det at hvor lite debatten egentlig handler om det som jeg vil si, det behovet for et nytt bygg. Altså jeg skulle faktisk si at det paradis mer interessant enn Våland, fordi at effekten for å bygge et nytt sykehus tror jeg mega stort for å, er noen plass, jeg ikke noe spesielt på sykehusbygg, men jeg har lært såpass at sykehuset sin organisasjon og sin virke og sin effektivitet er særdeles mye til hvordan bygget ser ut. Og da å lappe på noe så gammelt, det blir det uansett, det vil jeg sette opp som et negativt argument. Derfor er et nybygg viktig, og Stokka ser jeg som totalt uaktuelt, og da er det egentlig Ullandhaug eller Paradis. Og Paradis opplever jeg har en andre planer for i Stavanger, og da er det Ullandhaug som står igjen. Så, og til slutt til Vedler, det er interessant at han vil blande seg opp i reguleringsplanen på Grannes, for den ligger i Solav kommune. Bare for, det er ingen som snakker om en ombygging av Våland sykehus. Det er et nytt sykehus vi snakker om her. Sånn at det er et helt nytt, flunkende nytt. Det er nye tak, nye vegger. Det er helt nytt. Sånn at sånn sett det er veldig viktig. Jeg har lest noen leserinnlegg om at vi kan ikke lappe på det sykehuset som er. Det er ingen som snakker om å lappe på det sykehuset som er. Det er fullstendig ineffektivt. Vi snakker om å bygge et helt nytt sykehus på Våland. Ja, det var litt det nest siste spørsmålet. Altså nå må skje 20 år, men bare sånn, i løpet av de 20 årene så har altså FRP vært med i 8 av de. I løpet av de 20 årene så har Arbeiderpartiet vært med 8 av de. Dette har, kan ikke en si på en måte, har vært et flertall mot et mindretall. Det har ikke vært noen styrende mot noen som er mindre styrende. Hvis utviklingen har vært galt, Så er det i alle fall en belastning som alle partiene må ta inn over seg. Der står et parti som utelukkende har satset på privatbilismen i et område. Husk, vi har fått dobbeltsporet mellom Sandnes og Stavanger på plass i denne 20-årsperioden, som var kjempeviktig, og som vi kjempet for lenge. Vi trodde vi hadde bybanen på plass. Vi får sykkelstamveien på plass, så mye skjer, men det går ikke an å si at noen har styrt i 20 år. Det finnes ikke ett sånn alternativ som et eller annet flertall har stemt imot. Altså hvis det er noe dette flertallet har stemt imot, så er det enda mer veier. Det der synes jeg er et veldig viktig poeng. Altså jeg tror byutviklingen har vært ganske omforent, men feilaktig. Så tar det noen år før man finner ut at den er feilaktig. Noen har ropt for 40 år siden, noen har ropt for 30 år siden, og så videre.
Men nå har man jo sjansen til å snu. For nå vet vi så mye mer. Det er veldig komplekse sammenhenger, så det er ikke enkelt å for så vidt finne den rette løsningen. Men nå vet vi en del ting som vi ikke visste før. Og da må de samme politikerne som da har styrt, enten de kommer herfra eller derfra, de må snu. Opplever du at Stavanger har snudd? Eller? Stavanger? Nei, overhovedet ikke. Men har Trondheim snudd? Trondheim har faktisk snudd. Når snudde Trondheim da? Sannsynligvis i forløpet til 2000, og formelt sett i 2008. De hadde bompengesystem til 2005, så la de det ned. Helt idiotisk. I 2007 så satte de et nytt bystyre. Så inviterte de meg til å komme og snakke. Så sa jeg, hvorfor det? Dere vet hva jeg skal si. Dere har vært dumme. Ja, det var ordføreren som ville at jeg skulle komme og si det. For da, de visste det jo selv, ikke sant? At dette var dumt å gjøre, legge ned en finansieringskilde og en mulighet for å styre trafikk og så videre. Så skrev de det som i dag heter Miljøpakken, som en investeringsprogram. Det innebærer en kraftig snuoperasjon. Ikke så kraftig som jeg skulle hatt det rent faglig, men politisk sett en snuoperasjon. Men altså, jeg har vært sånn møteleder for Framtidens byer, hvor jeg husker ikke om det var byplansjefen i Stavanger eller hvem det var, som sa at parkeringspolitikken i Stavanger, kjempestreng. Rent tøv. Kan dokumenteres. Ikke er den dyr, ikke er den streng. Men Stavanger, 7 år etter Trondheim, med andre ord. Ja, minst. Minst. Vi har et spørsmål til fra salen. Ja, det er vel mer enn en kommentar. Men altså, det er jo, jeg opplever jo Stavanger som 50 år etter Trondheim. Og jeg har jo selv bodd i Trondheim, og Trondheim er jo en studentby. Og det er jo litt trist. Eller det synes jeg er litt løyere når Torbjørnsen snakker om at det er 10.000 studenter som skal hale universitetet opp dit. Men det er jo helt på trynet. Altså, Stavanger opplever du ikke på en studentby, fordi at studentene er jo ikke i byen. Universitetet skulle jo ligge i byen, og så skulle jo Våland, altså, og så skulle det vært med å styrke sykehuset på Våland. Og så skulle studentene vært her med oss. Men det er jo en premiss. Men det er jo premiss som alle kan være enige i også, men det ligger men, jo da. Men da kan vi jo ikke bygge videre på den driten vi har der oppe da. Det er jo det som er så tragisk. Men du argumenterer jo for at sykehus må ligge på Ullandhaug fordi universitetet ligger der delvis, sånn at endelig kan universitetet få bedre kollektivdekning. Men bygger man ikke en feil opp på den andre og fortsetter ut i feil retning? Nei, altså, jeg mener fortsatt det er en vinn-vinn-situasjon. Men jeg har avslappet holdning til dette. Og husk altså at... Jeg tror det er nærmeste her. Og husk altså at premissen fra Helse Vest har vært hele tiden at Vålandsalternativet er for lite i et langsiktig perspektiv. Det var det som... Ja, men det er jo et steinkast fra teknikken ned til paradis. Ja, og da må jo paradis utredes. Jeg har sagt at jeg er villig til det, men det ligger ikke i mine hender. Vi hører at Venstre er litt blid. Jeg tror vi skal begynne å avrunde dagens debatt. Jeg gir dere 30 sekunder hver. Det er valgkamp, og valget er på mandag. Oppsummering, kjapp oppsummering. Hvorfor skal man stemme på dere? Hva vil dere med sykehus, og hvorfor er det viktig? Ja, det tror jeg har brukt liksom litt tid på i løpet av den siste halvannen tid, men jeg mener fortsatt at det er en vinn-vinn-situasjon. Jeg mener fortsatt at det ligger synergieffekter, innovative effekter her, som faktisk kan nettopp bidra til det grønne skiftet som denne regionen trenger. Dette vil i større grad enn om man ligger 3,9 kilometer fra hverandre, skape nye arbeidsplasser, grønnere arbeidsplasser. Vi får løst ut kollektivproblemstillingen for Ullandhaug. Det er ikke alternativ å flytte universitetet tilbake igjen til byen og nærmere byen. Det kan man si dessverre om. Så Venstre har lyttet til det sykehuset har sagt, og utgangspunktet var at området var i et 100-årsperspektiv for lite, så har man i dag kommet frem til at Våland-alternativet fortsatt kan være et aktuelt alternativ. Vi har sett litt utover akkurat det perspektivet, og ment at det, og da avslutter jeg med at jeg synes det er visionært, jeg synes det er fremtidsrettet, jeg synes det er fornyende for denne regionen. Jeg tror det handler om Stavanger og regionen inn i helt ny fremtid med å tenke radikalt nytt om sykehusutbyggingen.
Takk. Jeg vil først si tusen takk til en veldig god innledning fra Medalen, og si at det jo, Miljøpartiet jo enig veldig mye at det, premissene her må jo være at vi nødt for å få ned klimautslippene. Stavanger, i høsten 2013 og høsten 2014 så vedtok et kjempestort flertall i bystyret, dessverre, at veksten skulle gires opp til cirka det dobbelte. Og det det ganske lett å se nå etterpå at det ikke kommer til å skje. Så nå må vi tørre å legge, og, altså problemet med det vedtaket jo at det vedtaket da betyr at nå skal det være så mange ekstra 10.000 der. Vi skal fortsette å bygge veldig tette blokker i stedet vi bygger ut. Men det som skjer nå gir oss et pusterom, mulighet til større mulighet for å ta vare på trehusbebyggelsen. Men det betyr jo ikke at vi ikke skal bygge ut langs med kollektivknutepunktene. Og her i den saken her så det altså det med transport, sykehuset som en stor arbeidsplass, viktig å få det på et knutepunkt, helst i et gromasket kollektivsystem. Derfor så må det bli lagt mer vekt på det. Ja, jeg hadde ikke egentlig forberedt å ha noen sånn valgpitch her. Jeg har tenkt å komme og tørre å si det jeg mente, og så snikker meg stille og rolig ut igjen. Men jeg skal forsøke meg på en valgpitch likevel. Først, det selvfølgelig helt feil at bystyret har vedtatt vekst, at vi skal... Ønske seg vekst. Nei, man har altså planlagt for vekst, det noe helt annet. Det ikke bystyret som, bystyrepolitikerne som bygger byen, det er de som bor her og de som jobber her som gjør. Fremskrittspartiet gir honnør til Venstre for å ha en visjon, Ulandhaug-visjon. Jeg er veldig glad for at Venstre har visjoner. Ulempen med visjonen er jo at den er feil, og da kaster du du får ikke så mange poeng når du har en feil visjon. Fremskrittspartiet er opptatt av å redusere folk sine minutter og timer på reise. Det kan vi være enige eller uenige hvorfor, men det er i hvert fall det som er trenden. Megatrenden er at folk ikke ønsker å transportere seg. Og jeg er opptatt av å levere det som folk vil ha. Og da er jeg veldig opptatt av at vi er nødt til å få sykehuset på Våland. Vi er nødt til å få et medisinsk fakultet på Våland. Og vi er nødt til å sørge for at ikke vi fortsetter å bygge opp på en feil med å underdekke av at vi skal da fikse opp i en gammel feil. Takk. Det er jo litt så fremmed for Fremskrittspartiet. Bjerkstedvisjonen var jo også feil, ifølge Fremskrittspartiet. Bare sånn det historiske perspektivet. Jeg har skrevet en hel bok om visjoner, så det går helt fint det. Det er på tide å skrive bok for noen og enhver. Takk for meg. Med det så runder vi av dagens debatt. Noen og enhver kan skrive bok. Jeg synes vi har vært gjennom mange sider av saken. Jeg tror jeg gir ordet videre til Per, som runder av som kåkvart. Du er liksom på bedehuset, dette her. Hei. Det ble avsluttet her med å nevne Bjergstedvisjonen, som jo er musikkoase. Det slo meg mens jeg satt og hørte på litt her, at man kanskje kunne få en tilsvarende medisinsk oase i tilknytning til et sykehus på Våland. Så, og vi er veldig fornøyd med Bjergstedvisjonen, selv om ikke alle var med på den tydeligvis. Vel, neste arrangement er kapittel 1 og 2, fredag og lørdag. Og jeg fikk, det er vist ikke skrevet ned sikkert igjen, men det skal handle om Amerika ganske mye. Så det er alt jeg vet om det. Og så neste bykamp, det er 3. oktober. Og det emnet, det er ikke helt fastlagt. Det blir ett av to veldig interessante emner. Men vi må først se at vi får tag i ordentlige folk, som skikkelige folk, som kan legge frem. Og da skal jeg ta dere i handen her og takke, for dette var... Du var jo en ordentlig kar som skikkelig greide å innlede. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Flotte greier. Jeg synes dere greide noe vi ikke greide da vi hadde ordføreren her, å få litt spenn i debatten. Og det er jo sånn det skal være her. Jeg tilbake det jeg begynte med. Kanskje den fremtidige ordføreren står her? Ja. Ja. Ok. Vel hjem. Og kaféen, den er åpen, så hvis noen vil forfriske seg, så er det mulig. Takk.
so sad. You're mad about everything and everyone. I don't have the heart for that. Too many scars to hide, and I haven't got any.